kort videoblogg egentlig, men eller bare sånn, sånn jeg sier akkurat dette, er at når dere kommenterer vårt blogg, så, ja, så prøver vi så godt vi kan å få kommentert tilbake, liksom, og det, ja, så det jeg vil merke etter hvert, at hvis det er kommenteret, så skal vi prøve å kommentere tilbake, fordi det er jo gøy for dere å få en kommentar, i hvert fall når dere setter deres tid til å kommentere på vår blogg, nei, kommentere på vår blogg, liksom. Så ja, vi blir veldig glad for det, vi skal prøve å kommentere tilbake.